Nå er klokka 7:15. Jeg sto opp 7:10 på en lørdag. Nå venter jeg egentlig bare på at klokka skal gå litt. Jeg skal jo opp på stadion i dag. Jeg vet ikke om jeg skal være med noen, eller om jeg bare skal være alene. Men jeg pleier jo ofte å treffe noen opp på stadion, så jeg ikke har planlagt å være med. Men ja. Sånn. Nå er jeg på stadion. Så jeg tror klokka er sånn rundt 10 eller et eller annet. Og det er ingen på hele stadion. Fordi det egentlig aldri ble vært det i helgene, av en eller annen grunn. Tenkte jeg skulle ta en innskudd, men først må vi få på oss fotballskolen. Finne fotballskoene mine. Det er egentlig ganske fint vær i dag. Bitte fin. Se bare se. Adidas. Ganske kule. Ta skoene. Blåe fotballsokker. Ganske sykt. Tenkte vi skulle ta noen skudd. Å, herre mann, disse var grela små nå. Selv om jeg hadde siste trening, fotballtrening, for rett over 24 timer siden, så er disse veldig små nå, faktisk. Men det er sikkert fordi jeg har fotballsko, eller nei, fotballsokkene i. Men forresten, til jul så fikk jeg faktisk en helt ny fotball, som var dritdigg. Det var en dag det var dritt med vind, så gikk jeg og kompisen min ut bare for å teste den. Så den er litt fastning i grader. Oi! Og ja, og så nå gikk vi inn, la ballen inne eller ute, jeg husker fader ikke. Men noen dager etterpå skulle jeg, da var det heldig du skulle gå opp til stadion og spille fotball. Fant ikke ballen, har ikke fått noen siden. Har egentlig ingen særlig gode fotballer, men for litt siden så fant jeg en som var litt god. Så er det sikkert dritspennende å se på meg som knytter sko. Hvis vi får sekken. Har med en sånn Adidas-ball. Den er ganske digg. Hansker drit mye. Sko må fime der. Så snakkes med noe. Nei, faen, nå må vi hente den. Nå hentet jeg ballen, så lyder jeg, men så er det disse her. Jeg tenkte, det skulle ta en sånn på skuld for meg. Sånn. Vi starter med en klassiker, 2 skudd. Sykt bra. Sånn, jeg skal ta ballen, fyre den i den der, den går tilbake, jeg setter den på volleyen i krysset. Det var ekstremt nærme. Hvis du ser på han mannen der. Så har han vært her i et kvarter og bare gått rundt. Og han er så sykt skummel. Fordi han begynte å hoppe der, sto han der og så på meg i sånn 5-10 minutter. Og så bare gikk han ned her, gikk han rundt der, drit seg mot målen sin, og så har han endt opp der. Ja. Gøy å være redd for en mann.
Da, velkommen til min hus. Her ser du min hus. Hvis du kryper inn i her, du vil se jeg kryper inn i. Ja, her alle mine ting. Det sikkert dritmørkt her inne. Hvis du ser her, her utgang. Her jeg. Det blir et fint mål hvis jeg bare ser mesh alt jeg har. Hansken tar vi på. Let's go. Alle kom tilbake. Nå er jeg endelig hjemme, og jeg er dritsleden. Jeg har tatt meg ei bolle. Jeg gikk fordi A-laget til Riska kom og skulle trene der, og da bare gikk jeg. Så igjen, nå er jeg endelig... Eller nå skal jeg til å legge meg. Jeg har satt og redigert videoen, fordi jeg har klippet den over halvveis, så nå var han i sånn... 8 minutter, han var til 18, eller 19, tror jeg. Så jeg skal si at ganske lenge, det, sorry på grunn av vind og alt det der, men i hvert fall, jeg var Troy, du har vært noen boy, det kom ikke ut noen videoer, sorry for det, men adios, og så er jeg, og pum!